5 appellers marsj! Yes, det var 5 appellers marsj fra 97, Setermoen, artillerileiren. Piraya! Oh, ja. Det var sånn det var ropet vårt. Nå skal jeg være med i kompani Lauritzen, jeg har vært så heldig å få være med der. Har ikke vært i skauen siden 97 heller, da var det oppe i Nord-Norge. Nå blir det i Romsdal, Norges Tirol. Det blir en fantastisk opplevelse forhåpentligvis. En god 3-4 dager der oppe før det er på helvete hjem igjen. Men uansett, vi må ha noen triks, og vi har med oss Villmarkens datter her, Ingrid. Hun skal lære meg noe og vise meg hvordan jeg skal agere da, ute i lende, ute i heia, så det heter på skau. Ingrid! Det er bare 50 meter ut i skauen, vet du. Det er skikkelige stabber fra 1800-tallet. Det er... Ja, det slår det helt i koll. Åh! Jeg føler meg så fri! Det er en regntung høst. Hei, Ingrid! Hallo, Bernt! Er du klar for tur? Ja, jeg er klar for tur, ja. Jeg ser det. Ja. Jeg har hatt det aller nødvendigste her. Er det bikkja di du har oppi der, eller? Nei. Hvor hen? Du har kjøtt. Dette er teltet, men Ingrid, jeg skal ut i skauen om ikke så for lenge. Jeg har ikke vært i skog og mark på nærmere bestemt 23 år. Har du noen tips og vink? Er det sant? Ja, det er helt sant. Ja. Jeg er mer en asfaltmann, altså. Jeg er ikke så mye ute i skog og mark. Men altså, jeg trenger noen gode tips til å overleve, rett og slett. Ja. Om det så bare er døgn eller to, ja, så vil det være en utfordring for meg. Mm. Ja, man kan sikkert hjelpe deg med noe der. Ja. Mm. Skal vi se hva vi har med oss da? Har du fotballsokker tilfelle? Ja, men i tilfelle jeg finner en ball eller et eller annet i skauen, så er det kjekt å ha sokken klar i hvert fall, om ikke annet. Det der er en skjelljakke. Nei. Det er en vindjakke. Det er en vindjakke, ja. Den her liker jeg godt. Dette er en skalljakke. Det er så fin blå farge. Det står så fint. Det er øynene mine, synes jeg. Ja. Oi, Gud, nå har du en stor bilde. Kutt ut! Kødder du? Fy faen! Ja, dette er det bare å bli vant til. Satan, altså. Var det en trestokkbille, eller var det en sånn hornbille? Det var... Jeg er allergisk mot krypdyr. Men det synes jeg er litt av bildet, og jeg faen vi er satt ut av spill. Skjønner du, eller? Jeg trenger hjelp. Skjønner du, jeg trenger hjelp? Jeg skjønner. Ja, det er det beste jeg har sett. Howdy, howdy. Teltet mitt har jeg brukt en god del ganger før. Satt opp i sånn halvslesk form, kan du se. Dette var det brukt i Roskilde senest i 2002, tror jeg. Var det det? Eller, det var vel et annet telt, da. Det har jeg kjøpt noe nylig. Men jeg har vært litt på... Jeg har vært på Kalbøya-festivalen, Titano-festivalen med meg. Det har vært litt av hvert. Her har vi liggeunderlag. Mm. Det er deilig. Jeg tenkte vi skulle ha med en sånn oppblåsbar med laken og full pakke. Det hadde jeg tenkt, da. Men jeg ikke skjønte at jeg fikk tips om at det kunne bli litt vanskelig. Ja, de veier jo så ofte gjerne veldig mye. Ja, de veier litt, det da. Vi kan gjerne ikke få komforten. Knappetelt satt jeg opp i min pure ungdom. Ja. Og det var et forferdelig strev, husker jeg. Jeg var jo korporal, så jeg fikk jo de menige. Ja. Jeg var jo det. Ja. Så ikke tenk på det da. Det burde ikke vært en sak for deg da. Nei da. Men jeg tenkte, for å gjøre det litt vanskeligere for deg, ja, så jeg tatt med mitt eget telt. Som jeg tenkte vi kunne få bryne deg på. Ja. Sånn. Sånn. Yes. Lykke til. Det blir spennende å se. Ja. Så først, hvor tror du blir satt opp teltet ditt her, da? Ned at med vattnet synes jeg har vært fint. Ja, det er riktig, men ikke på den måten du gjør det nå. For det skal gjøres på innsida. Ja. For en skjørtlitt jeg fikk at det er nå, altså. Det er verdens letteste firesesongstelt. 3,9 kilo stod det her på
Var ikke det? Nei, det var det andre teltet ditt. Det var mitt, det. Det var 1,5. Det var 1,5, ja. Mm. Du kan få din egen heim på 1,5 kilo. Det er ikke til å tro. Og der var det oppe. Er du stolt? Ikke nevneverdig. Har du sett? Ok, da har jeg fått masse gode tips her. Ja. Masse gode tips. Så bra. Ja, fikk opp teltet. Fikk litt selvtillit bare med å få ut av teltet. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Var ikke det deilig? Det var veldig deilig. Ja. Det var det virkelig. Det er lite som slår mestringsfølelse, altså. Ja, det er veldig lite som slår det. Det er så sjelden jeg får den bare. Så skal ikke... Ja, nei da. Det får den jo en gang iblant da. Noe jeg kan, spesielt jeg kan si til meg selv da, når jeg er ute i skogen der, hvis det begynner å butte litt mot, hauet begynner å gå nedover. Det jeg sier til meg selv da, ja, er at hvis jeg er ukomfortabel eller redd. Eller veldig handel, ukomfortabel og veldig redd. Ja, så er det så... Jeg har ikke noe slogan, men jeg pleier å si til meg selv at den mestringsfølelsen da, ja, som du får når du kommer hjem og har fullført, ja, det er ingenting som slår den følelsen. Og at du lærer bare av disse utfordringene, hvis du tar dem på strak arm, og bare lærer av det, enten om du gjør feil eller riktig eller whatever, ja, så kan du være så deilig, du kan være så stolt av deg selv, ja, når du, ja, kommer hjem. Det er bare å ligge og tenke på det, at, og det går over. Ja. Dette varer ikke evig. Nei, ikke sant. Det... Altså, bare tenk at du elsker syre i beina, og gnagsåret skal ikke stoppe meg. Og... Det gror! Ja, alt blir bra! Rett og slett. De ordene jeg tar med meg, de var deg. Du tar med meg, altså. Du skal vel videre opp her, du? Skal du opp og lute vann, eller hvor du skulle ned i dag? Jeg skal hjem, ja. Du skal hjem. Det skal jeg også. Ja. Ah, hvor regnet her, da. Og bilen er bare 30 meter bak her, eller? Yes, heldigvis. Åh, nei, vi snakkes! Så var dette med sporløs ferdsel, da. Ikke legge noe igjen. Ja, ja, det var natta, du. Å, det var helt nydelig. Du store med tid. Nå er jeg rustet. Nå er jeg virkelig rustet for 4-5 dager oppe i Romsdalen. Hæ? Det blir dritbra! Ja, ja, ja. Takk, Ingrid. Du er en quick learner, da. Ja, jeg... Det synes jeg. Ja, synes du ikke? Jo, ja, absolutt. Kompanirekrutt 51 gjør seg klar til videointervju. Hei, kjære kolleger i VG. Her går det bra. Jeg har ikke blitt preget av dette oppholdet så langt. Jeg håper og tror at de blir så lenge som mulig. Og at alt går bra med der hjemme. Så jeg vil ønske dere en riktig god arbeidsuke. Og så at når jeg kommer hjem at jeg endelig får vite resultatet mellom Norge og Østerrike. Det vet jeg ikke enda. Nå er det vel 3-4 dager siden den var spilt. Her går alt bra. Så ikke tenk på meg, gutta. Kos dere masse. 3, 1.